Hei, mitt navn er Daniel Heimstad. Og mitt navn er Bjørnar Heimstad. Og i denne podcasten så har vi tatt oss friheten til å snakke rett fra hjertet. Bibelen og troen på Jesus er grunnvollen for våre liv, og derfor så kommer det til å være utgangspunktet for de fleste samtalene som vi har på denne podcasten. Vi kommer til å ta opp tema som ligger nært våre hjerter, og håper virkelig at du finner dette her interessant og meningsfullt. Hjertelig velkommen til et nytt program i serien Rett ifra hjertet. Enhver ungdom som har bodd hjemme frem til han eller hun er 18 år gammel, har fått, hvis vi regner tre måltid hver dag, har fått over 19 000 måltider servert, betalt for av sine foreldre eller sine foresatte. Dette er det ingen som tenker på. Ingen har aldri møtt en gutt eller en jente som har satt og tenkt disse tankene. Har heller aldri møtt noen på 30 år, 40 år, 50 år som har sagt sånne her ting til meg. De fleste tenker sannsynligvis aldri over det. Eller de tenker over det når de har blitt ganske høyt opp i årene, tenker de tilbake på, du verden, hvor mange som har investert i mitt liv. Våre foreldre var de første som investerte i våre liv. Men det her å sette pris på dette her, og vite hva de egentlig har offret, hva de egentlig har jobbet, hva de egentlig har slitt for at vi skulle få en så god oppvekst som mulig, Det er svært få. Den tanken streifer ikke veldig mange mennesker. Den første gangen man begynner å tenke på det, det er når man flytter ut hjemmefra og skal begynne å kjøpe maten selv. Da skjønner man at dette koster faktisk ganske mye penger, og da blir det plutselig en helt annen tankegang. Men å tenke på at de 19.000, jeg tror det er 19.700 måltid som noen har betalt, det tar de fleste for gitt. Hver gang du gir, så gir du noen ting som koster. Og jeg skal snakke litt her i dag om prisen for den gaven du gir. For at det er ingenting som er gratis. Du kan få det gratis, men noen har betalt en pris. Og det er viktig å være takknemlig og skjønne verdien i det folk gir til deg, og skjønne de verdiene som ligger bak enhver ting som du selv gir. Jesus, han så det som kassereren ikke så. Jesus tenkte annerledes tanker, og jeg vil at du skal bli med meg da til Markus evangelium, det 12. kapittel, og her sitter Jesus og studerer folk. Han sitter ved tempelkista og observerer, ser hvordan folk kommer, de forskjellige typer mennesker, rike, fattige, alle samfunnsklasser kommer og gir. Og Jesus observerer dette her. Og så sier han, så står det her i vers 41 at Jesus satt rett overfor tempelkisten og så hvordan folk la penger i den. Interessant. Ikke bare, det kommer videre her at han så hva de ga, men han så også hvordan de ga. Og mange rike la mye i kisten. Så kom en fattig enke og la to små mynter, bare verdt noen få øre. Så kalte han disiplene til seg og sa til dem, sannelig sier jeg dere at denne fattige enken har gitt mer enn alle de andre som har lagt i tempelkisten. For de ga av sin overflod, men hun ga av sin fattigdom, alt det hun eide, ja, alt hun hadde til sitt livsopphold, ga hun, lå i disse myntene. Hele hennes liv, hun la hele sitt liv i tempelkista, representert med det hun hadde ervervet seg gjennom livet i pengeverdi. Dette ga hun, og Jesus sa at proporsjonelt så var det hun som ga mest. De andre kassereren, når kassereren telte opp, så var det antagelig så lite at det var nesten bare desimaler. Det kom ikke med i det store bildet, men de andre store beløpene som lå der, det fikk mer oppmerksomhet. Men Jesus så virkelig verdien i det denne enka offra og ga og så det inn i det hun trodde på. Han, en annen hendelse som er lignende på dette her, det finner vi i
i Matteus evangelium 26, kapittel 26, vers 6-13. Og her er det en dame som knuser en oljekrukke, en parfymekrukke, og salver Jesu føtter. Vi skal lese den, for den er også interessant her. Og da Jesus var i Betania, i huset til Simon den spedalske, kom en kvinne til ham. Hun hadde en alabastkrukke med meget kostbar og velduftende olje, og hun helte den ut over hodet hans mens han satt til bords. Men da disiplene så det, ble de harme og sa: «Hva skal denne sløsingen være godt for? For denne verdifulle oljen kunne vært solgt for mange penger og gitt til de fattige.» Siden Jesus visste dette, sa han til dem: «Hvorfor gjør dere det vanskelig for kvinnen? For hun har gjort en god gjerning mot meg. For de fattige har dere alltid hos dere, men meg har dere ikke alltid hos dere. For da hun helte denne velduftende oljen over mitt hode, gjorde hun det til en forberedelse for min begravelse. Sannelig sier jeg dere, hvor som helst i verden dette evangelium blir forkynt, skal det som kvinnen har gjort bli fortalt som et minne om meg, om henne.» Og derfor så snakker vi om det her i dag. Steder har jeg også lest at denne salveoljen, denne parfymen, den var verdt en årslønn, en arbeiders årslønn. Så her er det en kvinne, altså sånn tenker Jesus, dette er Jesu måte å tenke på, hans måte å tenke annerledes på, fordi at han så virkelig verdien. Denne kvinnen hadde jobbet et helt år for å kunne gi dette her, så et helt år av hennes liv. Hedninga i dag er, hver gang du og jeg gir, så gir vi en verdifull bit av våre liv. Hun ga et helt år av sitt liv for å salve Jesus og forberede han til hans død og begravelse. Og denne enka, hun hadde ingenting igjen, hun ga hele sitt livsopphold. Hva er verdien i en gave? De fleste av oss oppdager aldri dette her. Vi jobber i en evangelisk og humanitær organisasjon, og vi er avhengige av frivillige gaver. Og vi ser hva som kommer inn, men det gikk mange år før jeg begynte å tenke slik at hvor mye har vedkommende jobba for å kunne gi 1000 kroner? Hva ligger bak 100-lappen? Hva ligger bak 5000 kroner? Og det er selvfølgelig individuelt alt dette som hva vi måtte tjene. Men la meg gi deg noen bibelvers her som Jesus sier, og som Bibelen og Det nye testamentet sier, fordi at Gud ser verdien, Gud ser hjertet bak enhver gave. En frivillig gave, en gave av glede, ikke med tvang, ikke med uvilje, men med glede. Gud elsker en glad giver. Og denne kvinnen her som hadde jobbet et helt år for å få denne kostbare parfymen, hun salva Jesus med glede, og det minnes vi i dag. I Lukas 10,7 så står det der at en arbeider er sin lønn verd. Det skal vi se litt nærmere på. Du skal få se et oppsett som har gjort en arbeider sin lønn verdt. Og vi skal ikke gå mer inn på det, men jo vanskeligere din jobb er å erstatte av andre, jo mer tjener du. Altså, en hjernekirurg er vanskeligere å erstatte enn en som jobber på bensinstasjon, uten at vi setter ene opp mot hverandre. Takk og lov for alle som jobber på bensinstasjon, og som jobber i industrien, og som jobber i hva som helst, en bussjåfør. Men det er lettere å erstatte en bussjåfør enn en hjernekirurg, og derfor så lik. Og så lønnsnivået på forskjellige plan. Så Jesus sier en arbeider er sin lønn verd. Når man da tar denne lønna og gir, så gir man en del av
en hel arbeidsuke, en hel arbeidsmåned. I Matteus 6,4 så står det at din far som ser i det skjulte skal lønne deg i det synlige, i det åpenbare. Så det her handler om at man gir ikke for å bravere med det og annonsere det, men man gir av sitt hjerte, og så ser Gud til hjertet, og Gud har sagt at det du gir i det skjulte, så skal han lønne deg i det åpenbare. I Galaterbrevet 6,9, du får et par bibelvers til her, så står det at la oss ikke bli trette av å gjøre det gode. Når tiden er inne, skal vi høste, bare vi ikke gir opp. Så Gud ser verdien i enhver gave. Vi har ikke hatt dette programmet her i dag, har det ikke vært for at noen støtter, sponser og gir. Vi har ikke hatt Bibelen, hvis ikke noen har brukt tid på å oversette den, trykke den, kjøpe den. Vi kan ikke dele ut Bibelen, vi kan ikke gå inn i butikken eller på et bibelselskap og stjele Bibelen og gi. Det må betales. Og alt dette her ser Gud. Evangeliet er gratis, men å få det ut og distribuert, og få det spredt rundt i hele verden, det krever at det er noen som har gitt en arbeidsinnsats, ervervet seg penger, fått lønn, og tar av dette her og gir. Og Gud ser verdien i dette her. Og derfor så telte ikke Jesus kronene og ørene, men han så hvor mye denne her enka ga. Og så en viktig sak her, det siste jeg skal ta her i denne avdelingen her, det er Matteus 6,21, der din skatt er, der vil også ditt hjerte være. Og det i konteksten her er at Jesus snakker om de daglige ting, han snakker om økonomirelaterte ting, og han sier, der din skatt er, der dine penger er, der vil også ditt hjerte være. Så vår holdning, vår attityd til penger, fortell også om den indre tilstanden i vår tenkning og i vårt hjerte. Så det her å se godheten i andre, det er dette her at andre har en brann i seg. Andre har, det finnes mennesker som brenner for å hjelpe andre. Og det er de rikeste menneskene på jord. Det er de menneskene som lever for noe som er større enn deg selv. Det betyr ikke at de ikke tar vare på seg selv, for du må først ta på din egen maske før du kan hjelpe andre. Det lærer vi hver gang vi er ute og flyr. Så hvis ikke du tar vare på deg selv og din egen økonomi, så har du til syvende og sist ikke noen ting å leve av selv, og da kan du i hvert fall ikke hjelpe andre. Du kan i hvert fall ikke kjøpe et måltid mat til andre hvis ikke du har mat til deg selv. Sånn er det. Men mennesker som ser en verdi i å hjelpe andre er verdifulle mennesker. Det finnes masse mennesker som jobber hardere enn det som jeg noen gang har forstått. Vi sitter her og vi er økonomiansvarlig for å forvalte det som blir gitt. Det er vårt ansvar overfor giverne, og det er også et ansvar overfor Gud, at vi forvalter dette her på en transparent måte, og at dette kan gi frukt og resultater. Dette er vårt ansvar overfor deg som gir, og også overfor for Gud som vi skal svare for en dag. Men det finnes mennesker, mange av dem ser vi ikke. Altså, jeg følger hver gang, som daglig leder for en organisasjon, så er det min oppgave å følge med på økonomien. Det kan man ikke la flyte hit og dit. Det er mitt ansvar å vite hvem er våre partnere, hvem er det som gir, og holde øye med at vi er i en balanse og kan drive dette her videre. Men det man ikke ser, det er hvor mye disse her har jobbet for å kunne gi. Vi vil aldri oppnå resultater hvis man bare skal gjøre det selv. En nøkkel til alt det vi har gjort i disse 40-45 år, det har vært at Gud har sendt de rette mennesker med den rette støtte til rett tid. Rette folk, rett støtte, rett timing. Det er selve nøkkelen, det er selve forklaringen til at vi har kunnet gjort det som vi har gjort nå i alle disse her årene. Men vi har ikke sett folkene som jobber nattevakt.
Vi har ikke sett folkene som jobber skift. Vi har ikke sett folkene som tar ekstra vakter for å kunne, og som med i givertjenesten. Men Gud ser det, og har begynt å oppdage dette her, dessverre, alt for sent. Det med skam å melde. Vi kan si at 18-åringen ser ikke de 19.700 måltidene som de har fått. Men hva ser du når du får en gave? Tar du bare blomsten som får gitt, ser du dem inn i øynene, dem som har gitt? Utstråler du takknemlighet? Ser du at dette her er ikke dette her er noen, de har betalt en pris for å kunne gi deg denne gaven, for å kunne vippse dette beløpet, for å kunne så inn i misjonsarbeidet? Ofte ser vi ikke det. De jobber i alle tenkelige jobber. De er sjåfører, vi har folk som er astronomer som støtter arbeid, vi har kirurger, vi har renovatører, vi har alle typer av mennesker. Et eksempel som jeg har lyst til å gi deg, det er en mann. Han er i Norge, han er forretningsmann, men hver tredje lørdag, nå skal du høre en historie som blåser hatten av meg, hver tredje lørdag jobber han i et firma som ikke har noen ting med hans daglige virke å gjøre, men det har med hans interesse, han er interessert, han har en stor interesse for akkurat det dette her firmaet driver med. Så han jobber hver lørdag, altså det er jo fridagen hans, han jobber jo hele uka, men hver tredje lørdag så jobber han der. Og disse pengene som han tjener for hver tredje lørdag, sender han inn til IGM, og han har øremerket dette her til barnehjemmet i Kenya. Så her får vi et beløp fra han, og han har jobbet hver tredje lørdag, og han jobber da faktisk ikke for meg, ikke for deg, han jobber for de foreldreløse barna i Kenya, på Good Hope barnehjem, for at vi skal kunne drifte dette her, for at de skal ha mat. Det skjønner ikke de, det har de ikke. Altså, hvem vil ikke ha lørdagen fri? Hvem vil ikke slappe av i helga? De fleste ønsker å slappe så godt av at de gidder ikke engang å gå på gudstjeneste. Så, sånn er det. Men han tar hver tredje lørdag, og så gir han hvilefritida si, gir han for at vi skal kunne, og de skal kunne leve videre der nede på barnehjemmet i Kenya. Andre gir av sin arbeidstid og for at Guds rike skal ha fremgang, og de har en lidenskap. Og så har du mennesker som ikke brenner for. Du har kristne som ikke bryr seg veldig mye om folk blir frelst eller ikke. Du har kristne som ikke bryr seg veldig mye om Bibelen blir trykt, om Bibelen blir oversatt, om litteratur blir spredt ut. De har ikke mye tanker rundt dette her. Men det er ikke heller disse som driver Guds rike fremover. Det er ildsjelene. De som er brennende i ånden, som Paulus sier i Romerbrevet, vær brennende i ånden og tjen Herren. Ikke vær begeistret, altså begeistring forsvinner. Men det å jobbe hver tredje lørdag, det har ikke noe med, i det lange løp, så har ikke det noe med en entusiasme eller en begeistring å gjøre, men det har med en brann, vær brennende i ånden å gjøre. Noen har ikke hjerte for foreldreløse barn, sånn er det bare. Noen bryr seg ikke om folk, om unger sulte, de rører ikke ved dem, mens andre berøres dypt av disse her tingene. Noen bryr seg ikke om den lokale menighet. De bryr seg ikke om det skal ha fremgang. De sitter gjerne og vurderer om det talen er bra. La meg spørre deg en ting. Hvor lang tid tror du har brukt for å forberede denne sendingen her? Det jeg deler med deg her i dag, det er det ingen som vet, men det er timer etter timer etter timer som jeg har brukt for å forberede dette her. Og dette her trenger vi som pastorer, dette her trenger vi som organisasjonsledere, dette her trenger vi som menighetsråd, som kassere og forstå verdien i dette her. Jeg har gjort et oppsett som du nå kommer til å få se på skjermen i to deler. Du får ikke hele på en gang, men du får eksempel nummer én i et bilde her,
og så får du eksempel nummer to i et annet bilde. Og har tatt to helt tenkte eksempler. To tilfeldige eksempler, det var ut fra mitt hode, og finregninger på dette her må du ikke, det kan du gjøre for din egen inntekt, men du trenger ikke å det er litt sånn pluss minus her. Men utifra det jeg har googlet når det gjelder regler for norsk arbeidsliv, så er begge disse reglene her tatt ut fra gjeldende arbeidstid. Hver måned så er det stipulert at vi jobber 162,5 timer per måned, altså. Og har tatt meg friheten til å avrunde decimalene her. Så eksempel nummer en. En månedslønn på 40 000 kroner, minus 37% skatt. Det er mulig at det er 35% eller mer. Det er også individuelt. Men har tatt utgangspunkt i 37% skatt. Så får tjener du 40 000 brutto, så får du utbetalt 25 200 kroner. Regnet delt på 162 timer, så er det ca. 155 kroner per time som du får i kroner og øre utbetalt i hånda di når skatten er trekt ifra. Når noen da gir 100 kroner, hvor mye har de arbeid for det? De har brukt nesten 40 minutter, de har brukt 39 minutter for å kunne gi 100 kroner, hvis inntekten er 40 000. Gir de 300 kroner, så har de gitt 1 time og 57 minutter, altså nesten to timer, har de jobbet for å kunne sitte igjen med 300 kroner som du gir. Ok? Da ser jeg det i hvert fall i et analys. Dette er ikke bare dette er ikke noe som de slenger ned i kollektbøsser eller bare sender inn. Og det skal du også tenke på når du gir. Skal du se verdien i det du selv gir. Du gir noe av ditt hjerte. Du gir faktisk noe som du ikke kan få tilbake. Du kan tape 1000 kroner, men ditt penger kan du få tilbake. Men den timen, de to timene, de fem timene, de ti timene får du aldri tilbake. Så når du da tar dette som du aldri får tilbake, som Gud også har gitt deg, den første valuta Gud ga oss var tid. Når du tar av denne tida og du får det omvekslet i penger og lønn, så ser Gud til den. 500 kroner. Utifra 40 000 eller 25 200 utbetalt, så må du ha jobbet i 3 timer og 14 minutter for å kunne gi 500 kroner. 1000 kroner, 6 timer og 27 minutter, altså nesten 6,5 timer har du jobbet for å kunne få 1000 kroner å gi utifra dette her beløpet. 2000 kroner er 12 timer, nesten 13 timer, 12 timer og 54 minutter. 5000 kroner er 32 timer. Da begynner vi å nærme oss en arbeidsuke. 5000 kroner nærmer vi oss en arbeidsuke. 32 timer og 16 minutter. Og 10000 kroner er 64 timer, nesten to arbeidsuker. Eksempel nummer to, en pensjonist. Hvis du får utbetalt, og det her er antagelig minste pensjonist jeg tar utgangspunkt i, hvis du får utbetalt 20 000 kroner, så vil det utgjøre ut fra 162 timer i måneden, så vil det utgjøre 123 kroner per time. Gir du da 100 kroner, så vil det utgjøre 49 minutter av de arbeidstid som gjør at du har fått et grunnlag for denne pensjonen. Gir du 300 kroner, så har det kostet deg 1 time og 26 minutter. Gir du 500 kroner, så tilsvarer det 4 arbeidstimer og 4 minutter. Gir du 1000 kroner, så tilsvarer det 8 timer og 8 minutter. Gir du 2000 kroner som pensjonist, så tilsvarer det 16 timer og 16 minutter. Gir du 5000 kroner, så tilsvarer det 40 timer og 16 minutter. Og gir du 10000 kroner, så tilsvarer det 81 timer. Altså det er halvparten av det du får utbetalt i pensjon. Så hvis du er innenfor denne kategorien som jeg snakker om her, at du er en giver, så skal du vite det, at det du gir er ikke bare de pengene, men det er også
all den energien, alt, hele arbeidslivet ditt ligger innbakt i de pengene du gir. Og om ikke pastoren ser det, om ikke kassereren ser det, om ikke jeg ser det, så beklager jeg det av hele mitt hjerte. Det er egentlig med skam jeg må erkjenne at dette her, denne sammenhengen har jeg ikke sett. At når folk faktisk gir 1000 kroner, så gir de, gir de flere timer av sitt liv. Og Gud ser dette her som verdifullt. Hvis noen spør deg hva du jobber med, så kan du med hånda på hjertet si at du jobber du er en av de økonomiansvarlige for et av verdens største, kanskje verdens største konsern, Guds rike her i denne verden. Du jobber, du kan si, jeg jobber med foreldreløse barn. Jeg jobber med å få trykt bibler. Jeg jobber med å gi mat og hus. Jeg jobber med å bygge kirker. Jeg jobber med, ja, fortell hva du gir til, og si at det er dette du jobber med. For det er det som er, dette er rene ord for pengene. Så, Gud sendte de rette folk med den rette støtte. Og jeg vil at du skal vite det, at hver gang du gir, så gir du en bit av ditt liv som du aldri kan få igjen rent tidsmessig, men du kan i evigheten finne igjen resultatene av det du sår inn. Penger er såkorn. Penger kan du så inn på en slik måte at mennesker får høre evangeliet og bli frelst. Og da sier Jesus at når pengene en gang tar slutt, så kommer de du har vunnet for himmelen og for Guds rike, de kommer til å ta imot deg i de evige boliger. Så penger er ikke noe som vi skal ta lettvint på. Er du en forvalter, mottar du penger, så må du tenke nøye gjennom hvordan du utvikler ditt takkesystem. Fordi at de som gir, de gir langt mer, enormt mye mer enn det vi skjønner og ser når vi bare ser tallene og på konto. Men hvis Gud tar dem bort og kanaliserer dem en annen vei, slik at de slutter å gi til menigheten din, til organisasjonen din, til organisasjonen min, da får pipa en annen låt, og da ser vi virkelig hva vi har tapt. Så jeg vil takke. Dette her programmet dedikerer jeg til alle trofaste som gir av sin tid for å kunne gi inn i Guds rike. Du jobber for noe som er større enn deg selv, og du gir det mest verdifulle, det som ikke kan erstattes, det gir du. Og du søker Guds rike først. Du ærer Gud med første grøden av ditt gods, med det første du høster inn, så ærer du Gud med tienden og de hellige gaver, og Gud ser til det. Gud velsigne deg. Takk for at du lyttet. Del gjerne dette programmet. Og ønsker du å være med og støtte, så vil du finne kontonummer og VIPS 13.500. Ønsker du å støtte oss personlig, så kan du også gjøre det, og du vil finne informasjon under her. Så, takk for at du lyttet. Takk for at du deler. Takk for at du er en som sår ditt liv inn i andre menneskers liv. Og vær også oppmerksom på at du sår i god jord, slik at det blir frukt igjen for deg. Takk skal du ha.